Jeg skal inn og møte reaksjonen til det programmet som jeg er så heldig og skal lage på TV 2. Jeg tror ikke jeg har lov å si enda akkurat hva slags TV-program det er. Men jeg kan si så mye som at det skal gå hver dag fra 1. desember til 24. desember. Og uten å røpe helt hva det slutter med, så kan det vel være at det ender med at det blir julaften. Men nå tror jeg ikke jeg har lov å si mer om hva slags program det skal være. Det vi driver med nå, det er jo liksom finne litt ut hvilke gjester vi skal ha i programmet. Da har vi snakket om Mads Hansen, blant annet. Det synes jeg ikke passer. Nei, hvorfor ikke det? Nei, altså en sånn dansk ubåtkaptein som drepte hun reporteren. Ubåt Madsen, tenker du på da? Ja, det han kan vi ikke ha. Jeg synes det er litt viktig å understreke at dette her skal være en inkluderende julekalender. Enten du gleder deg til Ramadan, eller Hanukka, eller kinesisk nyttår, eller hva det måtte være. Så hver dag fra 1. desember, så blir det en dag mindre igjen til det du gleder deg til. Så det viktigste er ikke hva du teller ned til, men at hele Norge er nede for telling. Jeg synes jo det har vært moro med han der fra livet med Larkins. Da må du kanskje snakke engelsk, da. Da må du snakke engelsk. Ja, han er ikke tekstet, da. Nei. Så da kan jeg ta ut én nedleggspiker, og da er det bare 99 dager igjen til det bare er 24 dager igjen til jul! Jeg gleder! Hvorfor det er viktig å se på Asbjørns julekalender? Ja, det er et godt spørsmål. Det viktigste er vel at det bidrar til at alle feirer julaften på likt. Desember er jo kaotisk nok fra før, så det er fort gjort å komme ut av tellinga. Vi vil jo ikke ha det sånn at noen plutselig begynner å servere ribbe den 19. eller kle seg som julenissen 22. Og her er det nybakte pepperkakeversjoner av noen av Norges aller mest kjente bygninger. Her er det dette her, det er Abildsø gård. Abildsø grill og pizza har vi her, og her bor jeg. For folk flest er det kanskje ikke de mest kjente bygningene i Norge, men for meg så er i hvert fall det huset her, mitt hus, det er jo et av de desidert mest kjente bygningene i Norge. Asbjørns julekalender, premiere 1. desember.